Dekkmaskin. Dekkmaskin. Du har brukt ditt selvfølgelig. Hva da, en dekkmaskin? Nei, det er en bil. Har du sett dette da? Kan du prøve å tråne hjulene? Hva ser du om du tar det med hvis du klarer den? Ja, men så skal du ha luft i tjena da, hvis ikke den kompressoren er den råeste kompressoren. Det er greit. Men vi kan prøve å tråne den. Det er greit med zoom på kamera. Sitter de på tre stykker da, eller? Tre stykken.
han nå. Det här också. Det är så långt. Det är så långt.